Det är fantastiskt att det kan och till väldigt att kunna öppna vår Guds samman. Hur som är be en liten bön är vid en Prædikarin också om så sista åren och fryan med ger. Måste vara så att Herren kommer in i åkara liv vid det og inn og et eller annet område som vi kanskje ikke gang vet selv at vi bunden og gjør oss fri. Så det utrolig stor en prøys på hele andan at han ikke åpenberer alle feilene vi åkne sen. Det blir øyligt. Men ett ting vi sen spekler så gjør han noe mer og mer lykken gode. Herre gjør oss fri. Kanske ett område som vi väl vita att vi inte vill släppa vid det. Vi ber här med att komma in och lösa tanknuten. Vi ber eisen in i området för vi inte en gång känna att vi är bunden. Och att du kommer in här och ger oss fri. Tack därför att vi inte blir fri allt i eiden och i sen. Men mer och mer som vi gör oss här mer och mer lyck. Blir vi öppnare, större dyrve, eimjugare, karlagsfotlar, nøyrugare, mer heile. Og vi ber her om at jeg skal erkjenne okra liv, som man hikker at små årene færa, at det kan sies om okken. At her som er det handler kvinnan til brøytast. Det gjør mon. Og det har en avvarskan her som de kommer, og i tusen de gjerra, og i tusen de sier. Og jeg ber om at jeg skal erkjenne noen ødel som sitter her i morgen, at jeg vil sette dem fri. Og i Jesu navn. Amen. Om Prædikarin var en filmer, så hei ta og vid vår liv, sista sundag, vi 9. kapittel, så hei akkurat som scenen ble mørk, og som vi åpner etter i 20. kapitlet, så åpnes en nødt scene. Og man kan nesten si at det heter akt 3 av Prædikarin. Nå kommer vi til enden. 20, 11, 12 er akkurat som enden av Prædikarin. Han gjør oss klar nå til at hitje at øtlen tog som vi da har lært her til om livet og hvordan vi lever livet, og nå for han akkurat som har hjulpet oss at lente speklige. 20. og 11. kapittel er til troplass og kapitlene i Prædikarin er tolka. Så be for meg at Herren skal gjøre meg visdom. Og jeg har sittet og grava, og jeg har sittet og lyse hese vikene og forskjelligt. Og er kommet til, er faktisk kommet til at her er ingen særlig ordan, og tekster mangler akkurat som en progresjon, hvis man tar seg musikalst, så vet man ikke ordet kan være akkorden er ferdig. Og eisende at det er noen tankar som Salomon hever. Men så kan vi også om at Salomon var jo mestaren å skrive årtøk. Han skriver i årtøkene til boken i gamle smente. Og 20. og 11. kapittel er jo årtøk. Og det tog til tid som om at det ikke er noen progresjon. Og det er akkurat som man teker noen mynter for livet, grunnt av det som vi da har lært, og gjør noen mynter av det hvordan det så ser ut, og gjør noen kontraster i middelen visdom og dorskap. Det er det som Hesebøy kapitlene handler om. Kontrasteren, det er motsetningene i middelen av å være en viser maver eller kvinna, eller av å være en maver eller kvinna som er en dare i livet. Og jeg tykker at vi kunne ødel i det, kjenne kunne heima i nekvene av oss her som vi får lese i det. Den første iverskriften som jeg har valgt å se til hentan. Hva er ditt rikte? Hva er ditt rikte? Er du viser, eller er du dare? Så sier han i første verset, «Deier floer løyba stink, og gongt, og i salvo blandarans. Og
Og minsta synder av dårskapet for kjemur manne, så det eisne kvinne, og I stender fremre enn ærer og I visdomme og I heier. Det er et årtak. Først bruker han en mynd, og så viser han hva mynden verlige sier. Salva var et slag av luktelse, som for å gjøre en øyelig fyna og lenge prosess, og tess fynare salvan bleiv, og tess meira spesifikt hon var blanda, tess dyrare bleiv hon. Men så kommer makkur ui. Og det var det ringaste som kunne henta, at makkur kom ui salvena, til at tess dyrare salvan, tess syrgeligare var spittle av salvena. Jeg mener vi ta i norska sjålen, og man teker tjekkve ur tjattelen, og det ser så fantastiska lekkert ut, og man ser djupt nere ui, bare at det til at jeg har skår nere ui, så streima makkan nere ur sjålen. Det kjenner du det? Det er jo tog vi kører rys og rasse sopa, ikke det? For sviter hva det rys og hva det makker. Og man føler som om at jeg har li og kjell om at jeg tjekkve og alt det her, og så skal jeg byte ut det, og det kauetande råte. Det er den mynden som Salomon sier, jeg kjenner en mann, et eller annet kvinne, som kjent for sin visdom, som kjent for å gjøre noe godt i livene, men så kommer et eller annet inn i livene som fullkomlig og legger alt som han har gjort der. Synd kom inn. Og da det ikke at livene, så det som oftast antall et eller annet ved sex, otroskap eller siløse, et eller annet ved penger, peningasvik, et eller annet ved makt agera, maktmissnysle. At det er sånn som vi kan da, menn og kvinner som har steg fram, og som har en veldig vittnesbord, og okkurs kom inn til et eller annet time områden som oftast. Og som Saul kong. En maver som byrja jo utrolig vel. Folk elskar jo Saul. Men han ble betidjen av makt. Og han ville styre av en herre i hånd, og alt de som var imot honom skulle være dripen. Og det ble en spiraler nyre til Saul, inntil han kom her til, hver han sjølver tog svøret fram, og leie seg av dem. Til han sa at han er tapt. Kan minnes vi Saul 4? At det bare det som han vann? Nei. Vi minnes han som mannen som rundt å drepe David, og som til endan døye og eiknesvør. Jeg tror at jeg kommer for nær førjen i hesen. Hva forbinder vi Nixon vi? Det er Watergate som vi minnast. Hva forbinder vi Clinton vi? Det er kanskje Lewinsky. Skal du tåre å komme til førjen? Jeg hadde ikke. Bare nå. Det er først meg peika med Jógvan, hvis jeg gjør det. Dorskaper, det er vidløse. Dorskaper, det er ikke at huksa seg i en situasjon. Dorskaper er ikke at huksa avleggingene av det som en gjør. Det er en som enda ikke har avgjørt hjertan hva det skal gjøre eller ikke. Og det er det som han sier eisne i øreverset. Legg meg ikke til andre vers. Hjersta hins vysa stevner til høyre, og hjersta darans stevner til venstre. De sier bare at det er ikke vi politikk å gjøre. Her er ikke vi å være høyre sinne eller venstre sinne. Her er ikke vi å være reier eller blaver å gjøre. Her er heller ikke vi, som jeg har lyst til, at vi høyre eller venstre heile å gjøre. Ein brukte øyne tog å forklare på at det som har høyre heile hoksan, det er så og så videre. Det er ikke det å gjøre. Og en annen sier at vi nekker vi høyre hånd og vinstre hånd og gjør lam og så nekker gjøre. Heldre enn vi det gjør.
At det bare en mynd av ta vi tog om høyre hånd i Bibelen, så setter sånne vi høyre hånd færesins. Det til stedet her som kraft og myndeleik Venstre hånd vil ofta sammenbundet vi en mann eller en kvinne som ikke får bestemme skyldløyven. En som fer til høyre en maver som vil fylja hjertagods. Og en som fer til venstre den mynden av at en som bare vil fylja sin egne hoksan, gonger sin egne lei. Hjärsta hins vysa. Det er det samme som at en maver som åtrykver, han vaknar ikke bare knapple i søngen av morgenen kvinner sier, hva synes du Det er avgjør som vi tidsen, som spekliga etter seg inn, tog at avgjøren vi tidsen hjertan, man huksar det som man gjør, inntil man teker det avgjør. Her dorskaper. Det er som Salman vil ha åkne at skilja. Det er noe som omhuks og har rundt og teker avgjørende. Og tog det så områdende at teker en avgjør for hvordan vi vil ha livet akkurat liv. Jeg elsker Daniel profet. Daniel setter seg fire og hjertanen. Og så tar jeg testen kom. Jeg tror at han er i langt tid som avgjør, så stod han. Frestringene. Daniel bare mæter. Kom an, fader en lekkeren buff. Fader et godt glas av bunn. Fader det er ikke sia. Og Daniel visste det er små i tingene som til enda gjør enda av. Hvordan er det en floa sin mat? Hun spyter av maten konstant. Inntil maten blir så mye doven eller bløyter at hun bare svølger den i egen. Og dette er det som Salman vil ha åknet hugsa om. Hadde moneren av en dara og en vysen. Vers 3 sier, hver ui daren så fer, fattas hon vid, og han gjer at ödl suttja at han er en dar. Han myndet av hebraisk og en stuttlig mynd, er at ödl suttja hever nega vi en bonne a gjerra. Det er bonen som en kloner fyrir ui. Jeg må si, en kloner. Han er malavur, han er en bona, og han gonger rundt. Og jeg tror ikke at han husker at han ikke vet at det er en kloner. Alle vet at han er en kloner. En dag er helt han gonger rundt, og han ikke ser. Men sannleggen han er ødel suttja. Og legg meg ikke til eisene at i vers 2 er det hjärsta, og i vers 3 er det nu vite. Det kommer fra det er avgjørende som du teker hjertan, færre at avvirka hvordan du huksar. Det er avgjørende som er tætje. Det blir hjertan, kommer sønne opp i vite, og det er avvirka min huksen har hatt, og så er det som i hukse blir vi. Det er det som Salma vil si akkur her beint. Salma sier i årtøknen, 16-12, vi skal bare lese det helt kjøtt, friere er å møte bjøtten som ungene er tikkene fra enn dara i dorskapet hans her. Det er en kraftig mynd. Hvor vil møte denne bjøtten som ungene skjølne fra henne? Renn. Men det er bedre, sier Salomon, å møte tøy enn en dara som kan øyeledja tøyt liv. Han sier eisen i 26, og det noen, han og sender bov i dara, høkker føttene av, og forvandler å drekka. Til daren er deilig. Og han gonger rundt som ødel suttjan. Da vi kommer til vers 4, så kommer vi til ære i beskrift. Og henne har vi valgt å kalla, hvordan er det et forhold vi andre mennesker? Er det en dare, eller er du viser uten forholdet vi andre mennesker. Og han sier i vers 4 så leis, reisest måtet her, vreie hans her som reie hever, så er det også stjåran tjater, til dømes, eller anker som er myndelig uten livet, så fer korsten ikke hiene som to er setter.
Til at halda seg stillan ger stora synder ågjørtar. Men det som man hever er til at stjóren legger etter der. Og du har alla grunn til å reise deg opp og smekke horen atter og ryma. Salomon sier, om du gjør det, så er du kanskje ikke viser. Vi kanskje er det bedre at halda seg stillan og tia og ikke sia. Men at hun er borde å vise akkurat det motsatte som annars folk hadde vant av det. Vi gjør når en djev ikke er som å skuffe som til først. Hevn er ikke ilt vi ytlen. Men løn godt ta en ikke ilt vi gjørst i måter ter. Jeg kommer ihåg som avvaks andans spekfør. Spekfør er tanktaliteten at jeg vet at jeg har myndelagan til å gjøre dette, men jeg halte etter, og jeg bruker ikke med myndelagan. Og du iverraskar. Og Rambrau sier, ta du lønner godt, ta du løyer ilt, så saunar du gluande kål av høtte av einen. Og det er først henne at huksa seg om hva det er som han har gjort. Jeg hørte annars en finna om at her, gluande kål, en taler om gluande kål og høtte, og så stender han og sier farvel ved folk i horene, at han har taler, og han kommer som sier vi igjen, at det er veldig avhør, sier sånn her gluande kål og høtte. Jeg har prøvd å kokande vatten, men det er ikke vel. Men til det her at du først, det som gonger fyrir seg, er at ledja seg. Og hva først du at det fyrir? Respekt. Ta du klarer å styre tunne sinneleie, ta i onker kjemmer motor ter. Jeg også Nelson Mandela, som sette teir som hadde sett han i fengehus, kjalt hos negnestjøten, til han kunne reie at nekve gode leirer, du hater, er det ikke leipa fremhev. Vers 56 er øyla rannsakande. Vannlokket har vi sett under solene, mistek fra tog som valgte hever. Hun tar seg om en kong eller politiker, eller en som hever nekva makt. Dorskaper verer setter i å ha sette, og vela menn nøyast er sida nyaster. Træler har vi sett rujande og heste, og høvdingar koma til gongo som træler. Prinsippet her er det som Salomon sier at øyelig ofte er livet såleis, særlig ut av den hakst og råken, her som kongar og politikere og folk maktsita, er at han som verliga dovor slipper ikke frem et. Og de som lyder og ikke skil er jo de som slipper frem et. Og landet eller fyrtøkan eller rydtje vil lett og en slik hatt er at de som vita best og er visast er malleis, og de som gengar rundt som darar er de som styrer landet. Han har tøknet på et nå. Til han tøknet hver vidt bænt nu hos løtene, så ikke nekv imensk folk fyrir okken. Er det sjå? Stjórar, som ångade skulle være stjórar. Pastorar, som ångade skulle komme ut hans sessen, at leit hana samkomme. Prestar, som ångade skulle stå formelt en talarstål. Rådgjevar som aldrin skulle give rå. Byraslimer og bygdaraslimer som ångande skulle være sloppner ut ham sessen. Tingfolk og løgtingsfolk som ångande skulle være sloppen fremet. Til verleggen er løyvenom mennkene. Og Salomon sier at såleis er løyve mennkene. Da jeg så kommer til vers 8-11, så kaller jeg til 3 i overskriftene betur fire væren enn etter snæren.
Det året kjenner vi vel. Og han bruker noen mynter som lyser til som vi nå har tås om her til. Og han sier såleis, han og krever grøv fettler sjølver i henne. Han har godt året til. At du planlegger at greva en grøv for en øren person til at du er hevnt i hoa. Men hva det gjør hevnt alltid? Du detter grøvene selv. Og du blir offre som det er at langt nøren. Jeg røyner å snyte omkring med henne sniltum for alt jeg reka til etter. Og så har man sier, darer gjør jeg til. Åpen lyst. Jeg røyner darer anders. Og selv om de vet at det skriver seg selv, så reiser de seg opp at og gjør det om at til en darer. Jeg er også om Haman i Gamla Testament, som bygde golkarna for Mordecai i Esters bok. Hvor enda vi henga i golkarna, det var Haman selv, han enda i sin egna golka. Og Mordecai var litt opp. Det er god visste bedre. Nästa mynte som man brukar hentan i vers 8. Han er ryver nyer vegg, vir biten av orme. Det betyder hugsa det vel om at du bryter nega nyer. Det kan være gåver gamle sier. Det kan være gåver gammal moraler. Det kan være gåver sunnar gamla etiska koder. Og du kommer i reie, og du bare knuser alt det sundur, og du skal genga på den egna vei. Og mynden av ormen i han er at Israel er et torst, heitt land, hver slanger halda til, og vi først finna slanger ser et sted, hver andre sol ser til, og det er lytesundere av kulta til steder, og i muren. Og som du stender her og bryter muren nyer, og du teker steinar knapplega, så blir du biten av en orme. Til den mynden som han sier. Tar vi det ikke huksaken om, tar vi bare blæka ting borster, så kunne vi være biten. Og det er viktig for okken som en sankoma, som er en nyhuksande, framhuksande sankoma, jeg sier, tar vi sier at tradisjoner skulle borster, så kunne det eisende blæka at det er gode, gamle, moralske, grunnleggjande tradisjoner vekk. Og til ferdig. Så jeg har bruk for visdom her. Tredje mynden som man brukar i vers 9, han bryter opp gråt, fer mein av tog. Til en som er obraver. Han løper bare i gråte, og så trakker han pura skreft, og han beklar seg beinet til å bryte beinet. Det som man sier her er en vise personer, han hukser seg om åren han fyrir til verska. Han er ikke obraver. Han løper ikke bare sted og løper fram av. Og han bruker sånn myndene om vi i vers 9. Han kliver vi kommer og vanta av tog. Til vi fyra ikke skal gjøre. Jeg klikker vi, så teker du hendan lodgen av vi, og du setter han vel fyra, så teker du øksene, og du gjør så at øksene får helt atter, så du svinker han ordentlig, og han kommer ned av vien. En som bare fer til verska og smekker til, en eller er sånn der, vien kan springa så at han kommer beint opp i anledning av det. Det er det som Salomon sier. At fyra ikke til åren til først til verska. Og så vers 12, det sier så leis, ta i øksen er åkvøs, og edgen ikke være brunt, må tess meira makt være nytt. Det er den mynden kan jeg sier, til nek folk som gjør sitt arbeid og kvalifisere, og strujast og strevast vi å gjøre et eller annet sted av arbeid. Det er meira orska som skal til. Det er for meira tøy til å gjøre et arbeid som man gjør til at øksen er ikke brunt, og det er så ringt at hødje jøknål, jeg bruker alle så orskene, og orskene er verre. Og ånøkne med folk vil reisende verre. Det er arbeid ikke gjør det gjørst. Tøy at jeg ikke kvalifiserer meg selv, jeg ikke fyrreger meg selv, jeg gjør det som er nå ene for å gjøre vel. Og han viser personer
Allt som han ger fyrer ganske vel til å gjøre vel. Det er det som Salomon sier her beint. Så er det en utrolig grunnleggende medregler løven at lære å si nei til ting som man først vil begynne å gjøre. Og så bruker han de sørste myndene i vers 11. Ta i armeren byter åren han giklaver. Hever giklar ikke gagn av brukten synen. Så det er mynden her bare til at en sitter og spiller fløyter, og armer skal komme og spekler ur, så sier man opp, og så stender det her og hikker, og snittgiklaren, han er sin dørt, han er ikke noe konsentreret om det som han gjør, og han spiller fløyten, og så kan han løpe håndene ut, og armerne er ikke klarere enn, og han byter sin egna giklare i håndene. Men det som Salomon brukar her er at vi først så kunne vi være biten av okkara egna underhalte. At vi halte at vi skulle gjøre folk så betidjen av okken, at underhalte tja okken som vi røyne å gjøre faktisk blir okkara bæne til vi misser av respekt. Så sier Salomon vi værer hva du innoverer jo i. Der han lyper bare sted, og han parater fram vid sin meningen, og gonger skrugonge om det som han vil, eller hon vil, og vet til en heter mot god til hva det så er, og det viser det, og alt suttja dorskapen til en slyken. Og Salomon sier, vi væren, hvordan du gonger skrugonger, vi væren hvordan du parater fram vid sin meningen, vi væren hvordan du råper ut om hva du helder. Det er det som Salomon sier vi økene det. 2 år som jente, og det heter i vers 12 sier han så leis, sett ni helt, men visdommer hevet han 4 mån, at han gjør alt av rattan hatt. Vi hadde prinsippet her i dette, visdommer kommer fram om framgångt, og til at doa vel. For det er en folk som doa sånn karriere øyelig vel, og gjør det mestarlig. Men Salomon sier at en medverden kvinna som er vis, her var i langt en større avgjørskan, enn en som bare doa vel. Og til sier Salomon, visdommen kommer åren alt annet. Så sier han eisen i 17 helt av vers 11, eller vers 11, motsetningen til det som hendte her, er til at visdommen hoksa seg om Arna Ferleverska. En bytjefrøyngur, eller en talare, eller en sjukrasyster, eller en kontorarbeidare, eller en showmauer, eller hver det så er, som fyrer seg vel, og en tilfelle verska, gjør et godt arbeid, og som søker visdom. Hva er det visdommer? Leser vi det som jeg endte fra Årethøkenen, kapittel 2. Husk om å si årene. Årethøkenen, kapittel 2, om sonen som får visdom fra fære sin. Sonen min, teker to vi året munnen, og gøymer båmene tjatt her. Så du venter øyretøyden til visdom, og bygger hjertet tøyt av klokskap. Ja, kattler du av vite, og råper harst etter klokskapen. Leider du etter hånden som etter silveret, og grevet etter hånden som etter dyrgripen. Så skal du skilja hva det er, og her som er lyselen, at øttast Herren. Det er visdommer. At her var en grunnleggende øtta for Herren. En grunnleggende respekt for Herren. En grunnleggende eimjukleika for Herren. At du alltid sitter Herren fremst og hakst, og søker hans visdommer og i ødlen som vi gjør.
Og han sier, ta ut to gjerst her. Vers 5. Så skal du skilja hva det øttes herren, og vinna der kunnskap om god. Til herren han og gjever visdom. Av munni hans koma kunnskaper og vit. Han gøymer hinn sannjars av lukko. Han öllent ham skjølter som liva og lastande. Han vætjer iver gøtun rattarins og verveider ved hina heilove syna. Ta skal du skilja rattvise, ratt og rattsinne, ja, eina og kvarja gåa lei. Gåår. Og min bøn at som jeg ikke at min liv. Og alle de gavene som Herren utgiver mer. Og alle de forleikere som jeg har. Og alle de fremmedgjøretter som jeg har. Jeg må være i så nekv imisk menneske, men eisen så nekv imisk tiltøk som gjør mer enn rødt. Hugsa det kun. At jeg kan eisen være en dag. Og alt det som jeg har fremmedgjørt at gjøre, og jeg kan år og det, og i Jesus navnet, har vi potential i eisen fire øyeledge. Antal vi åtroskap eller siløse, eller vi peningasvitje, eller et eller annet vi peningagjøre, eller vi makt mestnøsle. Kære bror og søstre, vi er ødel standa vi tar frelsingen. Og hugsa det kun til salvene som spilt. Herren har givet kun slika nøy at tjena seg, og i så nekv år, og øyeleg at her vi einar gjer. Jeg har potensial at gjøre det, lykka vel som to hever. Og tog har vi bruk for å bia for kvinner. Og vi har bruk for å være kvann annan, og rattleie kvann annan, og elska kvann annan. De må bia for mer. Herren skal være med meg. Pappa min 40 år gammal, og han ikke fotlen. Han veldig firement. Men hvordan vil jeg, om jeg vil fors? Hvordan vil du? Og til å leve en dag sen, sammen med Herren, og se det fire i hjertan, jeg vil være viser, og øttes Herren, og ikke være en dare, og genga til nekna lei. Sen jeg har ikke hjertan, som syne kommer opp i sinne, som avvirker alt som vi sier, og alt som vi gjør. Og Salomon har lagt av fire og pura klart, og det er hvordan vi eier livet. Og ta og vi fettla, så reiser vi dere natter, og genga. Be for meg. Og la dere be for hverandre. Jesus, takk for det, ditt år. Takk for det, møveleikene at åpne skriften her, og lære visdom, og være peika i adorskap. Og jeg ber her om at det som vi tar tås om det skal komme djupt inn i akkurat liv, så at du kan nema vi til områdene som energifri, og se dere fri. Hjelp dere at være som Daniel profeter, at se dere fire, hvordan vi vil leve. Prys og ære til år, prys og ære til navn. God himmelsens. Amen. Vi får nå enda, og vi får bjøre frem til forbønn om dere ønsker. Jeg vil be en fire, eller om dere ønsker en samtale, så vil jeg folk her be det. Her er en fantastisk dag. Og en god vike.